Mye av tunnelen drives jo under bebygde område, og da vil det være merkbart når vi sprenger salver. For å overvåke dette så har vi etablert et eget program, der vi monterer ut rystelsesmålere og monterer hvor mye vibrasjoner og rystelser som oppstår som følge av sprengingen. Selv om man kjenner rystelser, så vil antagelig opplevelsen av det være mye verre enn det faktisk er.